med været som er ute nå, så blir det tøft, som alltid. Velkomne til Hardingløp. Verdens eneste ultramaraton på fjellski. Målet er å ha en fin dag ute. Nå ser det jo bratt. Det er rett på. Den er grei. Da må du ha god tur. Takk. Den sterkeste mannen av vi alle. Juhu!